Så velkommen til undervisning om barnefattigdom, hvor vi skal se på hvordan sosioøkonomisk status er med på å påvirke barn og unges psykosociale utvikling. Det er få i Norge som mangler et sted å bo, mat og klær. Ofte handler lav inntekt om å ikke ha råd til det de fleste andre har råd til, og som vi sammenligner oss med. De som ikke har råd til å reise på en ukes ferie hjemmefra, eller å delta på fritidsaktiviteter, er kanskje ikke fattige. Men er man de eneste på skolen, eller blant venner som ikke har råd til dette, mister man muligheten til å dele opplevelser med venner og klassekamerater. Derfor kan slike former for mangler føre til en opplevelse av utenforskap. Barn som vokser opp i familier med dårlig økonomi har flere psykiske vansker og helseplager, mer søvnproblemer og opplever oftere negative livshendelser. Dette er funn basert på informasjon fra deltakere i studiene Barn i Bergen og Ung Hordaland. Vi vet en god del om hvorfor dette skjer. Økonomiske utfordringer kan gi mer psykiske plager hos omsorgspersonene og høyere konfliktnivå i familiene. Dette kan føre til at foresatte bruker en dårligere oppdragerstrategi, og som igjen kan påvirke utviklingen av psykisk helse hos barn og unge. Dette kaller vi for familieprosessmodellen. Og her kan vi se hvordan dårlig økonomi er med på å påvirke psykiske vansker hos foreldrene, som igjen kan føre til konflikter mellom foreldrene på grunn av opplevd stress. De får en negativ oppdragerstil, og som gjør at relasjonen mellom barn og foreldre blir preget av konflikter, og dette igjen påvirker den psykiske utviklingen hos barnet på en negativ måte. Styrken i denne modellen er først og fremst at den tar utgangspunkt i familiens vanskelige økonomiske situasjon, som oppleves stressende og belastende og påvirker foreldrenes oppdragerstil. Foreldre kan utvikle emosjonelle og atferdsmessige problemer som igjen påvirker samspillet med barna på en negativ måte, og som har konsekvenser for barnets og de unges psykiske helse. Dårlig økonomi begrenser muligheten omsorgspersonene har til å gjøre investeringer som kan gi en god utvikling for barn. Det kan skje ved at barn i mindre grad deltar i kultur- og fritidsaktiviteter. De har mindre tilgang til bøker og læringsmateriell hjemme, og foresatte har mindre fleksibel tid til å være sammen med barnet i lek og i læringsbaserte aktiviteter. Familieinvesteringsperspektivet har i størst grad vært benyttet for å forklare sosioøkonomiske forskjeller i barn og unges kognitive utvikling og skoleprestasjoner. Familier med lav inntekt har mindre tilgang til ressurser som bidrar til positiv utvikling. Og her ser vi en modell som beskriver da familieinvesteringsperspektivet. Og her ser vi hvordan dårlig økonomi fører til færre familieinvesteringer, som tid til å være med barna, grad av fritidsaktiviteter, kultur, bøker og læringsmateriell. Det påvirker også kostholdet og hvor man bor. Så bosituasjonen her er også viktig. Dette igjen er med på å påvirke utviklingen hos barnet på en negativ måte. Familieinvesteringsperspektivet har i størst grad vært benyttet for å forklare sosioøkonomiske forskjeller i barn og unges kognitive utvikling og skoleprestasjoner. Familier med lav inntekt har mindre tilgang til ressurser som bidrar til positiv utvikling. Det er ikke uvanlig at barn opplever skilsmisser, dødsfall, tap av vennskap
og at nære omsorgspersoner blir syk. Det er mange familier som opplever belastninger knyttet til arbeidsledighet, at foresatte har krevende jobber på ulikt vis, og at tiden ikke strekker til. At det er krangling og konflikter mellom barn og foresatte. Barn i familier med lav inntekt opplever imidlertid flere slike negative livshendelser. Opplevelsene hoper seg opp, og summen blir høyere. Mange av disse familiene har også mindre sosialt nettverk og færre som kan støtte når vanskelige situasjoner oppstår og pågår. Dårlig økonomi er en viktig faktor som kan påvirke flere sentrale områder i et barns liv. Mange tror at dårlig økonomi vil gå over av seg selv. Tvert imot kan det se ut til at dårlig råd går i arv. De som er født inn i de laveste inntektsgruppene, har dårligere utsikter til å skaffe seg en utdanning, arbeid og god helse. Det å ha lav inntekt er skambelagt. Mange kjenner et behov for å dekke over situasjonen de er i. Familiemedlemmer er gjerne i kontakt med flere deler av hjelpeapparatet, men det er ikke sikkert at de formidler om utfordringer knyttet til dårlig økonomi og vanskelige levekår. Ofte møter de et hjelpeapparat som er spesialiserte og avgrenset, og mange brukere uttrykker frustrasjon og maktesløshet over at ingen ser på helheten i møte. I møte med komplekse problemstillinger som er knyttet til lav inntekt, kreves det helhetlige og koordinerte tjenester, bemannet med kompetente ansatte som har mulighet til å møte utfordringene som kan relateres til dårlig økonomi. Det finnes ingen enkel løsning på problemstillingen knyttet til barnefattigdom. En del av løsningen er tilførsel av økonomiske ressurser som kommune, NAV og politikere må fordele og forvalte. En annen løsning er å finne kompenserende tiltak som motvirker manglende deltakelse i kultur- og fritidsaktiviteter, sosial eksklusjon og utenforskap. Dette er en samfunnsoppgave som du og jeg kan engasjere oss i, ved å være bevisst på at alle kan få delta i aktiviteter uten å bli ekskludert på grunn av økonomiske barrierer. I Norge er det vanlig at husholdningsinntekten blir klassifisert som lav dersom den er lavere enn lavinntektsgrensen, ofte definert som 60% av den ekvivalente medianinntekten i befolkningen. I 2017 var lavinntektsgrensen for et par med to barn 464 700 kroner. Lavinntektsgrensen er et verktøy med et spesifikt formål. Med den kan vi telle opp andelen husholdninger med lav inntekt og følge med på om den blir færre eller om det blir flere husholdninger med lav inntekt over tid. I 2017 bodde 106 000 barn i Norge i en husholdning med vedvarende lav inntekt. Barnefattigdommen har økt betydelig de siste 10 årene. Siden 2006 har denne gruppen vokst med 38 000 barn. Økningen har vært størst blant barn med innvandrerbakgrunn, men også andel barn uten innvandrerbakgrunn har økt. Og så er jeg kommet til oppsummeringen av undervisningen. Det er viktig at hjelpetjenesten møter behovet hos familier og barn med dårlig økonomi på en profesjonell måte, og at det utvikles gode metoder for å kunne gi rette tiltak.
Praksisfeltet og forskningsmiljøene kan sammen prøve ut og utvikle gode metoder for å møte barn og familier på en tilfredsstillende måte. Helhetlige tiltak bør innebære økonomiske støtteordninger, men også inkludere intervensjoner som retter seg mot de mellomliggende faktorer, som for eksempel foreldrenes psykiske vansker, oppdragsstrategier, samt tiltak som gjør det lettere å balansere arbeids- og familielivet.